Årlig minst 200 barn fra foreldre som har lett utviklingshemming eller lærevansker. Og dette skjer til tross for at internasjonal forskning viser at disse med tilpasset hjelp kan være gode foreldre. Som første del av TV2s reportasjeserie skal vi straks møte et foreldrepar fra Hønefoss som forteller sin historie. Ja, men før det, litt om en lang kamp mot barnevernet. Natasha og Erik ble fratatt tvillingene sine 4 timer etter fødselen. Hovedbegrunnelsen var at Natasha var psykisk utviklingshemmet, noe som er dokumentert feil. Det eneste jeg husker fra det er at jeg gråt. Og at det var veldig vanskelig. TV 2 har i et nyhetsprosjekt undersøkt flere lignende saker. Sylvia og Trond fra Hønefoss fikk høsten 2015 en liten gutt. Også Sylvia hadde en psykisk utviklingshemmingsdiagnose, og bare 10 timer etter fødselen dukket barnevernet opp. De kommer altså inn på rommet der. Sylvia akkurat våkna opp fra narkose. Så gratulerer de med barnet, og sier at hvor de så for seg en omsorgsovertakelse. En forskningsrapport fra NTNU viser at over 200 barn fratas foreldre med lærevansker eller utviklingshemming hvert år i Norge. De bruker det ingen.